Har du hørt om Ung innovasjonspris? Den gir vi hvert år til en dyktig ung kvinne som står bak nyskapende ideer, produkter eller tjenester. Prisen på 100 000 kroner. Kjenner du noen som fortjener en slik mulighet? I så fall må du kontakte oss snarest mulig. Vinneren, gjerne en forsker eller en gründer, kan jobbe hvor som helst i landet. Du finner mer informasjon om prisen og hvordan du kan nominere din kandidat på Trondheim kommune sine nettsider.